Ja, takk for at jeg får komme og snakke med dere om dette her, som jeg syns er viktig og spennende. Og det var veldig artig å høre på det foregående og se hvordan det nå er i ferd med å bli fra noe vi snakker om, og noe som gjøres som en sidegren, til noe som integreres i hverdagen til folk. Og det gjelder nå finans, som virkelig har våknet opp de siste årene, ser jeg, men også andre bransjer. Og det er derfor jeg syns det er gøy å drive med her, og derfor er det også gøy å komme ut og snakke med folk i forskjellige biter. For som foregående taler, vi lærer, og vi lærer utrolig mye. Og jeg lærer hvordan min informasjon kan hjelpe folk der ute til å få det bedre. Jeg fikk spørsmål da, hva vi kan planlegge for de neste tiårene. Vel, jeg kan i hvert fall love dere, vi kommer til å få overraskelser. Her har vi et lite bilde. Det er to par roser, det er to osko. I fjor sommer så skulle dattera mi ned til Kristiansand og løpe hovedløpet i orientering. Det var jo fint, og det var jo knallsommer, og det var jo, vi gleda oss skikkelig. Og så tre uker før så kommer det varsel. Brannvesenet har lagt ned forbud om å løpe med piggsko pga. risikoen. Altså, gå 5 år tilbake og si at det skal bli forbudt pga. brannrisiko å løpe med piggsko i marka. Nå var det sånn at selvfølgelig når vi kom til Kristiansand og skulle ha knallsommer, så begynte det å regne. Men det er jo en annen historie. Men da måtte jeg styrte ut og kjøpe sko for å få at hun skulle være der. Så det er litt sånn, så overraskelser, det kan jeg i hvert fall love dere. Og jeg skal etter hvert vise dere hvor ekstrem og spesiell fjorårets sommer var. Men vi kan jo først ta og se hvordan det går med været og klima i Norge. Dette er de siste 100 årene, fra drøyt det, fra 1900 og fram til i dag. Jeg har nummerert de 5 varmeste og de 5 kaldeste årene. Og vi ser jo da at det er en opphopning av kalde år tidlig. Og ikke minst er det en opphopning av varme år nå nylig. Sjøl er jeg født i 1971, og når jeg som en guttunge på 10 år løper rundt i bymarka i Trondheim, da endra verden seg. Da er jeg kommet til 1980, og hvis du ser der, så går egentlig temperaturen oppover. Og vi har gått over 1 grad nå, oppvarming i løpet av forrige århundre, og mesteparten har skjedd i løpet av de siste dekadene. Det er litt av bakteppet vårt. Men vi kan også se det på ekstremene, og ikke minst på ekstremt kalde år. Jeg vet ikke om en del av dere husker 2010. Jeg husker jeg godt ned i Oslo. For da var jeg kommet i februar. Og det var jo fantastisk vinter, men det var jo, de gikk jo med dobbel boblejakke og det du fant av scooterdresser og alt, for det var jo, lå jo på minus 15-20 grader hver enda dag. Da hadde vi en sånn situasjon hvor det pumpa inn kaldluft. Så ble jeg intervjua i mars. Ja, hvordan var det her, da? Nei, ja, dette var en spesiell situasjon. Dette skjer jo ikke igjen. Så kommer november, så skjer det samme igjen. Men dette er vær. Dette er værhendelse. Men sjøl et så ekstremt år som 2010, så hvis vi begynner å se på værsituasjonen der, så vil du nesten ikke finne likedan tilbake i historien. Det slår ikke ut som de kaldeste årene. Det slår ut som blant de kalde årene. Men det er ikke på topp fem engang på kalde. Så dere kan se på den enden av skalaen òg at sjøl beinkalde, det er ikke så kaldt lenger. Og så er det da 2018. Jeg har allerede nevnt hvordan sommeren var. 2018 er der, og den treffer egentlig akkurat på den utviklinga vi har sett over de siste åra, når vi tar 2018 som helhet for hele Norge. Sommeren er helt annerledes, men så var det til gjengjeld en ganske kald vinter. Og til sammen så ble det litt den derre kjøleskap- og stay-on-effekten. Det sto litt varmt og litt kaldt. Det blir sånn normalt. Nedbør. Skal han komme her nå? Der, ja. Har vi der? Jeg sa at vi steg temperaturen i Norge med rundt en, eller drøyt en grad i løpet av siste århundre. Nedbøren har steget med ca. 18 i løpet av siste århundre. Så de kraftselskapene som tjener gode penger i dag, de tjener bedre penger i dag enn de gjorde for noen tiår siden. For det ligger jo, her ligger været kobla inn. Og igjen har vi nummerert de våteste og de tørreste årene. Og du har noen tørre år her, igjen 2010 som var spesiell. De våteste årene ligger historisk. Nei, de tørreste, mener jeg. Og de våteste de kommer her. Jeg må nevne 2011. Da i min visdom så tok jeg familien med på en 3 ukers sykkeltur gjennom Danmark. Vi hadde en fantastisk tur, og vi hadde 3 dager uten regn. Så sånn var det. Men det er litt ære her. Og nå ser det kanskje ut som jeg ikke har plotta opp 2018 her. Hvis dere ser litt nøye. Men det har jeg plotta opp. Den ligger der, og så er den så liten og så usynlig at du ikke ser den. For den traff akkurat den var 99,9 av normalen. Med andre ord akkurat helt vanlig.
vil historieboka si om 2018? Hvis den levde i 2018, vil jeg si at det var et veldig spesielt år. Så sånn ligger det en del skjulte ting i den informasjonen min. Dette var da det nasjonale bildet. Globalt så har temperaturen endret seg sånn. Dette er tall fra NASA, som Helge Drange i Bergen har plottet ut. Du har da en kaldere periode her i relativt. Så er normalen igjen, med 1961-1990. Og så ser vi da 70-80-tallet, og så begynner verden egentlig å gå. Og det er nesten når vi jamner ut disse variasjonene fra år til år, fjerner de store El Niño-ene som kommer, serier med La Niña som gjør at det blir litt kjøligere på jorda. Når vi liksom jamner ut alt dette på 10 år, så er det nesten en linjær linje, eller vi kan finne trappa mi med røde søyler, som står der, og vi ser dette bli varmere og varmere. Og jeg kan allerede nå varsle at 2018 blir blant de varmeste årene, nei, 2019-ene. Men om det blir varmest, eller om det havner på en fjerde- eller femteplass, ja, det kan jeg svare på i januar. Sånn er det, så vi må se på det fremover. Og dette er noe av bakteppet vårt, og så ser vi da, kan jeg ta fram fra CO2-utslipp i verden. Nå fikk jeg akkurat som sa tall for Norge at det fortsatt går opp. Og det ser vel det vi dessverre ser i de aller fleste land, at det fortsatt går opp. Og vi har i 2015 så passerte vi for oss i hvert fall en sånn tallverdig grense på 400 parts per million. Og det er 400 andeler, 400 av 1 million andel luft, det er CO2. Dette er det største som menneskeheten noensinne har opplevd. Og det øker. Så nå er vi på 415 omtrent. Ja, dette er basert på at den tar alle målestasjonene våre i verden, og så tar den og lager et sånt et nettverk ut av disse, utover hele verden, og med det vi finner for sjø, det vi finner for luft, og så lager vi et grid slik at hver av disse gridcellene blir omtrent like store, og så tar den et gjennomsnitt av dette igjen. Slik at hvis du ser globalt på hvor det er målestasjoner, så er det jo mye tettere med målestasjoner i Vesteuropa enn noen annen del i verden. Dette jamnes ut statistisk, og det er sånn at du sitter da igjen med dette avviket. Det er også en av grunnene til at det er lettere for oss å beregne avviket fra normalen enn absoluttverdien. Vi har ikke et komplett nettverk av målestasjoner rundt hele verden. Stillehavet er svært uten målinger. Arktis har lite målinger. Men ved å måle avviket, altså hvis den sier at temperaturen i Trondheim sentrum er 2 grader over normalen, altså er den omtrent 2 grader over normalen på Gråkallen nå. Men absoluttverdien er forskjellig. Slik at derfor er det lettere for oss å jobbe med avviket fra normalen enn å jobbe med absoluttverdien. Så hvis jeg skal gi absoluttverdien, så vil jeg sikkert få en par grader i forskjell, men avviket vil være omtrent det samme, nesten uansett hvilken metode vi bruker. Og nå i verden så er det vel 6-7 forskjellige grupper som beregner disse globale temperaturene, og de ligger under 0,1 grad unna hverandre hele veien. Gjennom mye beregninger og historisk, og så har vi klart gjenskapt det klima vi har sett historisk i stor grad. Og så er jo spørsmålet, hvordan blir klima i fremtiden? Vi har identifisert at klimagasser er viktige, og vi finner at menneskets aktivitet er viktig. Vi klarer ikke å gjenskape det vi har sett over det foregående århundret uten å ta med mennesket. Hadde vi klart det, så hadde vi vært i en helt annen diskusjon, men i og med at vi ikke klarer det, så kommer det til at det enkleste svaret er faktisk at vi påvirker været. Vi er ute og påvirker det. Og så er spørsmålet, hvordan blir det i slutten av århundret? Når de skal investere for de neste 50 årene, hvordan verden er det de investerer for? Når kommunen skal planlegge en ny bydel, hvordan verden er det den bydelen planlegges for? Og jeg kan ikke gi noe eksakte svar, og det vil ingen noensinne kunne gi. Men vi kan gi noen mulige fremtider. Og for å gjøre det, så har verdens klimaforskere blitt enige om utslippsscenarier. På vår siste rapport og vår siste sett nå, så hadde vi 4 ulike scenarier. Du har det øverste her, rød stripe, som er da, det står kryptisk nok RCP85. Tenk på det som business as usual. Vi gjør ingenting globalt. Vi fortsetter å øke utslippene våre litt år for år. Vi kjører på. Vi driver ut det vi finner av olje og gass, sånn sakte men sikkert i løpet av århundret her. Vi fortsetter å bruke kull rundt i verden. Det er det øvre scenariet.
Og så har du to mellomscenarier her, som RCP6 og RCP4-5. Det er litt sånn ulike grader av globale restriksjoner som kommer inn. Og så har du det scenariet som politikerne elsker å diskutere. Det er togradersmålet. Den blå streken. Og det jeg pleier å si, her blir jeg 100 år. Og på 100-årsdagen min, det skal ikke være 100-årsdag, det skal være nulldagen. Da skal jeg ha null netto utslipp i verden. Det er hvis vi klarer å følge togradersmålet. Hvis vi er enda råere og klarer å komme ned på 1,5-gradsmålet, som politikerne ønsker å snakke enda mer om, som er Parisavtalen, da holder jeg at jeg blir 80 år før jeg skal feire nulldagen. Det blir her, det. Og så kan vi se, nå er ikke tallene helt oppdatert, det er bare frem til 2015, men det vi ser er jo at denne kurva stort sett har fulgt. Det har fulgt nå flere iterasjoner med ulike her. Vi har alltid hatt den type business as usual. Og den globale utviklingen har stort sett fulgt business as usual. Så det må skje noe. Og jeg håper virkelig at kombinasjonen av at myndigheter våkner opp, og at ikke minst næringslivet begynner å finne nye løsninger nå, at den kombinasjonen kan flytte oss nedover. Jeg har et stor skepsis til at vi kommer oss ned på 2-gradersmålet. Jeg har enda større skepsis til at Parisavtalen kommer inn. Og det kan gi ganske dramatiske konsekvenser. Men at vi skal komme oss så langt nedover den høyre aksen her som overhodet mulig, det tror jeg er essensielt. Et lite bilde på hva dette faktisk kan bety, finner du her. Dette er igjen fra FNs klimapanel. Og vi har da RCP26, altså 2-gradersmålet, ligger der. Dette er gjennomsnittstemperaturen på jorda. Da ser vi at den typisk legger seg sånn nær 2 grader. Også for oss oppe i nord er det ikke så langt unna. Og så har du da det andre, business as usual. Ja, det kan skje her oppe i nord, da er det ganske illerødt. 5-6 grader. Svalbard kom det rapport på her i vinter. Der forventer vi et sprang på 10 grader. Det betyr at det fullstendig legges om naturen oppe i Arktis. Og hvilke konsekvenser det har for Norge, det vet vi faktisk ikke. For dette er et gigaeksperiment vi gjør, og vi vet at polisen og forholdene rundt i Nordpolen påvirker været i Norge. Men akkurat hvordan det påvirker, der er vi fortsatt og jobber. Så dette, her ligger det noe av de overraskelsene som ligger fremover. Men hvis vi da tar utgangspunkt i de hovedscenariene vi har, så har vi et stort spørsmål. Jeg er jo ikke egentlig interessert i å vite hva som skjer globalt. Jeg er interessert i å vite hva som skjer lokalt. Hva skjer igjen i det nye boligfeltet? Hva skjer på trappa mi? Må jeg tilpasse den? Hva skjer med regnet? Og da har vi to sett med metoder, og det er litt sånn viktig, for de gir oss ganske forskjellig informasjon, disse to metoderne. Vi har da den ene løypa, hvis vi starter på det globale her, så går det da til en løype jeg kaller Eurocodex. Det er et stort samarbeid. For en ting vi har blitt veldig flink til klima, det er å samarbeide. Så vi deler data. Når vi har kjørt disse store modellene våre, det tar gjerne 3-6 måneder på tungregnemaskin å få ut noen resultater, så legger vi dette i felles store arkiver, og så deler vi. Da tar vi da utgangspunktet i det globale. Det er 80-100 ulike modeller. Så kjører vi da et utdrag over Europa, Eurocodex, sånn her. Og det vi gjør da, det er at vi tar værvarslingsmodellen. Den samme som dere kan se på Yr nå. Så bare sier vi at været i resten av verden, ytterkanten her, det bestemmer den. Men akkurat hvordan været er over Trondheim, det kommer fra værvarslingsmodellen. Men den må hele tiden forholde seg til hva som skjer i verden rundt. Og bare tilpasse og få en finere skala. Da kommer vi oss fra ca. 10 mils oppløsning ned til en 12 kilometers oppløsning. Og så vet du det, en som har farta spesielt nede ved Vestlandet, 12 kilometer, da har vi gjort unna 2-3 fjell og et par fjorda. Så det blir jo ikke helt godt nok for oss. Så har vi på Meteorologisk institutt sammen med NVE utviklet en metodikk hvor vi tar statistisk og sier, ok, været sånn, det gir det lokale her, og det viktigste vi får inn da, det er at vi får inn den norske topografien. Men dette begynner å bli ganske omfattende prosesser. Å gå og ta ett scenario der, og helt ned hit, vil det ta et par år. Så vi har ikke så mange av dem, vi har 10 stykker nå. Eller 2 sett av 10,
to forskjellige utslippsscenarier av 10. Og når vi har kommet ned hit, der vi kommer til 1 km oppløsning, så kan vi for eksempel kjøre en hydrologisk modell. Jeg kan sammen med Sinterbygg sette opp en modell for hva vil skje med bygningene i Norge, så vi kan begynne å se på hva skjer mer direkte der ute. Den andre måten, som mye billigere, det at vi tar det globale signalet og igjen bruker statistikk og sier at den type globalt vær gir typisk denne typen lokalt vær. Da kan jeg bare ta en vanlig PC og så bare kjøre gjennom masse. Men jeg får en litt grovere informasjon, jeg får en statistisk informasjon, som hvis jeg har noen statistiske modeller videre kan bruke, så er det litt grovere. Så det vi liker veldig godt hos oss, det er at vi bruker disse to i kombinasjon. Vi tar, kjører noen veldig detaljerte gjennom den tunge prosessen, og så kjører vi opp masse av den litt raskere statistiske metoden. Så kan vi se på dette sammen, og så kan vi da, som vi har gjort i rapporten Klima Norge 2100, beskrive hvordan Norge blir fremover. Her har vi temperaturen, og igjen, det var jo spørsmål her om tippepunkter og breaking points. Sånn. Det har vi ikke gått så veldig dypt inn i, men det vi vet er at det ligger der som en fare og ligger som noen overraskelser. Men her er da to hovedscenariene for Norge fremover på temperatur. RCP 4.5 og RCP 8.5. Og husk dere, det var business as usual, og den var et sånt moderat scenario. Temperaturen da på 8.5, da kommer det opp i 4-5 grader i løpet av århundre for Norge som helhet. Her blir det også store regionale forskjeller og store forskjeller på sesong. Størst endring om vinteren, minst endring om sommeren, og også størst endring i innlandet i forhold til kyst. Og det gjelder jo selvfølgelig 4-5 år, så når du kommer da ut på et lavere anslag. Nedbør. Så har vi hadde hatt 18% økning i løpet av århundre for Norge som helhet. Og det er det vi også kan forvente i fremtiden på det øvre scenariet. 18% pluss minus, så kan vi se at vi har et ganske stort usikkerhetsrom. Så en ting vi må lære oss å handle under, det er å ta bestemmelser under usikkerhet. Vi kan ikke, jeg vil aldri kunne gi, selv om jeg har 50 år med videre utvikling, 10 000 ganger så store regnemaskiner, så vil jeg aldri gi et eksakt svar, fordi været der ute er kaotisk. Men jeg kan snevre dette usikkerhetsrommet litt, og så kan jeg forstå prosessene som ligger i det bedre. Så der kan jeg gi bedre svar i fremtiden. Men hovedinnholdet vil være mye av det samme. Hvis det ikke ligger noen overraskelser, som naturen alltid har. Og igjen, på RCP 4-5, det moderate, så blir det mye mindre, kanskje 5% økning nasjonalt. Her blir det også store regionale forskjeller. Og sesongforskjell. Sommer på Østlandet for eksempel vil få helt marginale endringer. Med stor variabilitet selvfølgelig, men mye mindre. Trøndelag vil nok få noe mer. Og sånn er det forskjell. Og dette gir jo effekter på bakken. Dette gir effekter på ting vi opplever der ute. Vi kan for eksempel se på snø. Dette er hvor lang skisesongen er i fremtiden, eller hvor mye har kuttet skisesongen. Enten, og dette nå er ikke lenger frem mot slutten av året, nå er det 10 år til 2031, så dette er frem mot midten av århundre. Men du ser her da, bare på det moderate scenariet, så kutter vi 1-2 måneder i skiføret. Så jeg får alltid spørsmål, hvorfor kutter det så lite på Vestlandet? Eller områder som ikke har skiføret, kan ikke kutte skiføret. Så enkelt er det. Og vi ser at det er mer dramatisk hvis du har business as usual, kjøre på. Flom er jo en viktig sak. Og der ser vi en radikal omlegging av de norske forholdene. Det klassiske Norge er jo den der store vårflommen som skal si kommer rydde elva hver vår. Den forsvinner i stor grad. Mens derimot, hvis noen husker sikkert Odda for et par år siden, hvor hele bygda ble vasket på sjøen bokstavlig talt, og det var vel folk, da ble vel lovene rundt gjenoppbygging endret fordi at tomta eksisterte ikke lenger. Altså, sånne ting. Det var en regndrevet sak. Det var bare en kraftig regnbyge som kom inn. Veldig kraftig sånn. Som kom inn og satte i gang dette nedover. Litt nærmere her hadde Åren i, jeg husker ikke, det er vel en knappe 10 år siden. Så hadde akkurat bygget ferdig kunstgressfotballbanen sin og fikk ødelagt samvirkelaget og kunstgressbanen. Og Åren senter var praktisk sett stengt et halvt år. Sånn er det. Disse regndrevne flommene blir hyppigere og sterkere. Igjen etter hvilket scenarie du går,
så blir det ulik grad av styrke, men signalet er hovedsakelig det samme. Dette er en ting vi må forberede oss mer på. Så tenker jeg at jeg skal ta en liten tur innom fjordsommeren og se hvor ekstrem den var. Her er det ikke vakkert blått jeg lager. Dette er sånn som bare vi klimaforskere elsker. Her har jeg plottet ut. Her har du nedbør. Dette er for Oslo-Blindern. Den bruker jeg nå som en proxy for Østlandet, for den representerer godt. Så har du nedbøren oppover her, og så har du temperaturen bortover her. Så har du nedbøren der, midt i. Og så har du liksom årene fordeler seg ut sånn, så du kan si at et vanlig år vil ligge innenfor den cirka her et sted. Og så har du 2018. Aldri så varmt, og det har vært tørrere et par ganger før. Det er 1975, og så det går ikke så langt tilbake. Jeg går bare til 1957, det plottet her. Hvis jeg hadde hatt 1947, så ville du hatt en som lå nøy der også. Men aldri så tørt og varmt til sammen som vi hadde da. Dette var langt utenfor. Og så kommer jo spørsmålet til oss. Fra jordbruket, fra turistnæringen. Er dette det vi står foran? Eller er dette det vi står foran? Alt dette hvor det står. Og da er jo spørsmålet. Hva skjer hvis jeg begynner nå å plotte på for eksempel normaler for fremtiden? Så ser du at det beveger seg oppover. Ok, ja da, oppover her. Og vi har at temperaturen, når du kommer mot slutten av århundret, blir noenlunde samme. Det blir en vanlig sommer temperaturmessig på slutten av århundret. Men igjen, i risiko og den delen av verden, så er det jo ikke normalen det er på jakt etter å forstå. Det er jo hva er variabiliteten? Hva er de ytterpunktene? Hva er det vi må ta høyde for? Den ble ikke den enda finere. Den ble fargerik i hvert fall. Her har vi da, for å gjøre større kort, vi har de svarte prikkene mine igjen, nesten synlige. Og så har du noen fargerike, helfylte prikker. Det er da det historiske bildet vi får fra disse klimamodellene. Og så har du da en hel haug med rundinger, hvor du da har tatt fremover. Og her har jeg tatt alle årene. Fra jeg har 10 modeller, har 100 år med data, og så bare plottet jeg dem inn hele gjengen, hvordan sommeren er på Blindern. Men det er egentlig på interessant å se, det er om, er det noen som legger seg i det området her? Og hvis jeg hadde hatt NVE her, så hadde jeg spurt om, ja, men tørke kan vel kanskje være om det blir litt våtere når det blir så varmt på grunn av fordamping. Ja, se igjen da. Det hele området her. Så det vi ser er at sommeren 2018 kommer nok trolig til å stå som en ekstremsommer i fremtiden. Men når jeg blir 80 år, så er det ikke sikkert at den står der alene lenger. Da kan det godt være at det kommer noen og står ved siden av den. Og så var det tilbake det med flom da. Her er en overskrift jeg har tatt fra Teknisk Ukeblad for noen år siden. Flom koster nesten ingenting sammenlignet med dette. Her kommer vi rett inn på kommunal planlegging av byer. Og det er jeg som nikker her som kjenner godt til hva jeg skal snakke om nå. Dette er det som er dyrt. En del husker sikkert storflommen i 1995. Og selv i 1995, hvor du hadde hele Østerdalen og store Gudbrandsdalen som stod under vann, så var det jo ikke, var det likevel ikke flommen som var det dyreste. Det var disse overvannshendelsene, der du har den kraftige lokale regnbygen. Og det vi har sett de siste årene, at en sånn kraftig til middels kraftig regnbyge kan koste oppi ca. 500 milliarder kroner. Og jeg kan nesten garantere at det kommer til å være et sted i Norge i år hvor vi får skader for størrelsen 500 milliarder i her. Og da jobber jo vi sammen, for her ser jeg informasjon som når folk. Det ene er jo det finansielle. Det andre er at folk står der med familiealbumene og lurer på hva de skal gjøre nå. Da jobber vi jo sammen, og dette er kurve som en VA-tekniker liker. Her har vi det vi gjør da, det at vi beregner ut hvor stor sannsynlighet er det for at du får så og så mye kraftig regnvær. Og 1 minutt til 24 timer. Hele det spennende der. I et historisk, dette er basert på historiske målinger. Og så ser vi da, dette er tatt ut for Trondheim, men det er ikke så farlig. Men så tar vi da, og så er det spørsmålet. Hva med dette om noen år? Hittil har vi gitt et fast råd om 40% påslag. Nå for en ukes tid siden, så slapp vi den rapporten her. Klimapåslag for korttidsnedbør, anbefalt verdier for Norge. Ganske tørr titel. Men det er ikke tørt det det handler om.
Her har vi det snakk om. Dette en tabell som igjen en VA-tekniker ville synes fin. Jeg kan ta en kjapp gjennomgang. M50, det 50 års returperiode. Det hvis vi sier at det kortere enn det, noe som skjer enten hvert år, hvert femte år, hvert tiende år, opp mot hvert femtiende år. Så har vi de påslagene her i prosent. Hvis det er under en time, så kan du si at du har ja, også lav og høy M5. Det er litt sånn, hva er det et sted hvor det regner mye, eller et sted hvor det regner lite? Det er litt forskjellig der. Så ser du at det er typisk 40. Men hvis du for eksempel har et sted hvor det regner ganske mye, og du skal til 24 timer, Bergen er et eksempel der. Bergen regner mye, så da trenger kanskje ikke å dra på med 40%, fordi 40% av mye er veldig mye. Kanskje holder med bare litt mye. Og sånn er det, og det har vi gjort nå, og den håper vi at kommunene kan ta i bruk der ute for å få litt mer presist anslag, litt bedre forståelse for hvordan de skal styre risikoen i sine sammen med den andre informasjonen de har. Og så skal vi etter hvert få jobbe opp en nettjeneste der hvor vi kan ta da disse kurvene, hvor du sier så og så mye nedbør skal du ha i dagens klima, og så kan du bare krysse av, jeg vil også vite om 50 år. Legger vi på det. Det viktigste produktet fra oss i Norsk Klima, ja, altså jeg er på Nettrøysnitt, men også Norsk Klimaservicesenter, som jobber da med å få informasjonen ut, til, spesielt til offentlige beslutningstagere. Et av de viktigste produktene er en klimaprofil. Det er en kort sak som jeg anbefaler alle som bor et sted, og ikke minst folk som jobber med klima og klimarisiko ute i norske områder. Det er i hvert fall blad igjennom. Om de ikke leser den fra siden, det er bare 8 sider, så det går ganske raskt. Og den aller viktigste biten i den finner dere her. Der har vi tatt de ulike naturfarene vi ser der ute, og så har vi i en setningslengde beskrevet hva er det vi ser av endringer rundt dette, og så har vi brukt fargekoding på om det er stor, om vi forventer et stor sannsynlighet for at det endrer seg, om det er en moderat sannsynlighet, om det er usikkert eller at det kanskje til og med blir mindre farlig, og om det er så usikker at vi ikke vet noe enda. Eksempler her er jo kraftig nedbør, som jeg har nevnt. Det er kanskje noe av det vi ser aller tydeligst i Norge, at det kommer til å bli mye utvære. Og så får du da en del følgeproblemer av det. Stormflod er ikke med kraftig nedbør, men får du havnivåstigning, opp i en halv meter havnivåstigning, som vi ser mange steder i Norge, vel, da får du også økt stormflod. Og sånn. Så har du da vind, har jeg med vilje ikke nevnt noe mye av hittil, og den enkel grunnen at der er det fortsatt veldig usikkert hva resultatet blir. Men det er veldig interessant, og vi jobber mye med det. Så dette bare skal ta avslutte med at den beste klimatilpassingen er utslippskutt. Takk for meg. Tusen takk skal du ha. Bare et spørsmål før vi åpner for spørsmål fra salen. Når det gjelder dette med brann, det nevnte du ikke noe om, men man ser jo det fra verden at det er mer brann enn før, og det er kanskje noe av det som skremmer oss mennesker mest. Ja. Det er tanken på at det skulle skje noe med vårt eget hus, eller mange hus av gangen. Ja, det glemte jeg å si. Vi jobber sammen med forsikringsselskapet Skogbrann, som er skogbrukets egen forsikring. Og der har vi nå akkurat faktisk kjørt gjennom noen av disse scenariene for fremtiden. Og vi ser en økt skogbrannfare. Det er helt klart. Det har vært en marginal økning for Norge frem til nå. Men når vi begynner å kjøre dette i fremtidsscenarier, så ser vi at det øker seg. Men hvordan oppstår denne skogbrannen? Er det fordi noen har vært uheldige og løpt med joggesko, eller nei, jeg tror, er det naturen selv? Jeg tror det med å unngå piggesko, det tror jeg var en overreaksjon så lenge vi lar togene kjøre. Nei, altså det er jo, første er at det må jo være tørt nok til å kunne brenne. Når det er tørt nok, så er det utrolig lite som skal til. Da er det en gnist. Overslag i en ledning, tog som kjører forbi og spruter gnister bortover. Kanskje ikke han som løper, men kanskje han som kaster sigaretten ut av vinduet på bilen som han ikke skal kjøre med sigaretten inni. Det kan være, jeg har også hørt om fra utlandet steder hvor det har vært antent av glasskår. Hvor du får den der, ja, vi har leket med forstørrelsesglass nesten alle sammen og fått det. Slik at det er, når det er så eksplosivt som det var i sommer, for da var det rett og slett eksplosivt ute i skreven. Vi ble ikke så hardt rammet vi som Sverige, der tror jeg var mye flaks, så er det utrolig lite som skal til fra at dette er en gnist som til vanlig ville bare slukne, til at dette er noe som
koster milliarder. Mm. Og dette må kommunene også tenke på? Dette må vi tenke på egentlig hele veien. Kommunen, og der bør jo kommunen jobbe tett sammen med type skogbruksnæring og sånne ting. Og se på hvordan vi skal ene bygge beredskap, og andre forebygge det vi kan av forebygget. Og rydde linjer og så videre da? For eksempel. Ja. Er det spørsmål til Hyggen her? Opp med hånda, vær så god. Du kan få en mikrofon. Kan du si noe om akseptabel sannsynlighet? Det blir et politisk spørsmål også, men for eksempel sammenlignet med husbrann, altså hvor stor akseptabel sannsynlighet opererer vi med for husbrann, sammenlignet med akseptabel sannsynlighet for veldig store klimaskader? Nei, det har jeg ikke noe god svar på. Men det er et veldig viktig spørsmål. Jeg vet jo at for flom så er det jo 200-årsflommen, altså det skal ikke være flom der på 200 år. I skred så er det jo 1000-årsskredet som er dimensjonerende. Og så er det jo det et av de store spørsmålene som dukker opp her, og det er jo fremtiden. Hvis vi nå får økt flomfare, hvis vi får økt endret her, hva er akseptert risiko i dag? Hvor ligger ansvaret for en mulig økt risiko? Ene er jo på det med utslipp og utslippssida, som jeg definitivt mener at vi bør stramme inn veldig hardt. Og det andre er jo på de tiltakene vi gjør der ute. Når vi bygger ut et nytt boligfelt, når vi bygger en ny vei, hvilke risikoklasser legger vi på i dagens klima, og hvilke mulige fremtidsklima. Der tror jeg ikke det er noe klare svar per dags dato, men det er et veldig godt spørsmål vi bør gå mye mer inn i, og det bør jobbes med, så jeg har ikke et klart svar. Hvis noen vil stille spørsmål, rekk opp hånda nå. Jeg stiller deg spørsmål før. Jeg så på dette med tørke. Ja. Og et av de intervjuene vi har gjort blant annet i denne, går jo på dette med at Norge er lite selvforsynt på mat, altså relativt, avhengig av hvor mye fisk du beregner med eller ikke. Og at dette med forvalte jordbruksressursene er viktig i et lengre perspektiv. Hva tenker du om det? Jeg tror definitivt at vi må være mye mer bevisst på det jordbruket vårt. Det er en stor bit der ute. Landbruket, altså hvis du leser de rapportene til FNs klimapanel, så kommer alltid landbruk og jordbruk inn som en viktig bit som det må jobbes med, jobbe systematisk med. Og så er det, som du sier, vi er jo stor grad selvforsynt, men nå vet jeg jo at oppdrettslaksen vår, den lever jo stort sett på soja fra Brasil. Det samme gjelder norsk storfe, er jo stort sett soja fra Brasil. Så vi er jo veldig, vi er jo sårbare i forhold til den risikoen som ligger der ute. Og da kommer du inn på den som Oslo pensjon, altså hvor langt tilbake i den der verdikjeden skal du gå for å finne den egentlige sårbarheten til systemet ditt? Men jeg er enig i at vi bør i hvert fall ikke offres alt for mye mer av den selvforsyningsgraden vi har nå, og sikkert heller bygge den opp. Så mat jo har en verdi i dag, men den har en annen verdi om 20-30 år, kanskje? Jeg tror det. Mm. Da var det et spørsmål der, for vi tar en liten lunsjpause. Vær så god. Du kan godt si navnet ditt og vente på mikrofonen fra Harald. Et spørsmål i forhold til kommunikasjon, og i en del sammenhengs så snakker man så veldig langt frem, at på en måte kriseforståelsen opphører på tidslinja. Ja. Men vi begynner nå å snakke 2030 i stor grad. Hvordan tenker dere kommunikasjonsmessig, meteorologisk på den type ting? En grunn til at vi ofte liker å snakke en 70 år frem i tid, det er at vi har sett statistisk at da begynner ikke modellene våre å gjøre alt for mye feil ennå. Fordi modellene våre er jo ikke perfekte, så de vil jo gjøre feil etter hvert år som tiden går. Og så er vi også kommet så langt frem at vi kan jamne til den naturlige variabiliteten. Det er derfor vi typisk sikter mot slutten av året, sånn, rundt 70-80 år frem i tid. Men jeg er enig, det er en utfordring der. Altså ting som skjer etter jeg er død, det er ikke så interessant for meg. Så enkelt er det. Så det å prøve å flytte denne horisonten for når ting skjer litt nærmere i tid, det gjør jeg. Nå har jeg nettopp skrevet sammen med Finans Norge, kommet noen meldinger hvor klima er blitt en bit av det de skal gjøre. Og da har jeg nettopp skrevet en liksom om hva vi ser av endringer i dag. Og det er derfor jeg også ofte tar med meg litt sånn, hva vi ser av endringer i dag? Hva vi ser allerede nå? Og at dette er egentlig bare starten på en trend fremover. Men det er kommunikasjonsmessig utfordrende. Politiske horisonten er på 2-4 år. Og det er liksom, for å da begynne å snakke om ting som skjer 40-50 år frem i tid, det er ikke alltid det som slår tyngst gjennom.
Men jeg er enig, og det er en ting vi må bli enda bedre på. Hvordan få en forståelse av at det vi gjør i dag, det er en ting som nytter på kort sikt og på lang sikt.